Ja, Marius Høybråten, det ble 2-0 mot Linense, og du ble to-målskårer, begge med hodet hvis jeg ikke husker feil. Hvordan opplevde du, ja, kan ta målene først? Ja, det er alltid gøy å score, og når du får to i samme kamp, så er det veldig, veldig gøy. Hva synes du om kampen sånn for øvrig? Nei, det synes ikke det er vår beste prestasjon, det synes jeg ikke, men stigende kurve fra start, og bedring i andre omgang, selv om det blir litt stakkato innimellom, så det er litt å jobbe med, men vi stresser ikke av den grunn. I tillegg til å score to mål, så er jo mye av jobben din som forsvarer selvfølgelig å stenge igjen målet dere, og dere holder nullen i dag for første gang i år da, og du spiller hele kampen bak der. Føler du at dere har såpass god kontroll som det ser ut som dere har? Ja, jeg synes ikke de, nå har ikke jeg de tallene i hodet, men jeg tror ikke de skaper så mye sjanser i den matchen her, så jeg føler at vi har god kontroll, så sprekker vi kanskje litt opp på slutten sånn at vi blir et langt lag og vi får litt store avstander mellom ledene våre, men alt i alt så synes jeg det er rimelig god kontroll defensivt. Sånn, hvis vi ser på treningsleiren her på Marbella, sånn for øvrig, hva synes du, vi har skrytt masse av forholdene og alt sånn, hvordan opplever du treningen? Jeg synes vi har hatt bra nivå på treningen her nede, bra kvalitet. Jeg synes vi jobber godt med det vi har fokus på. Og som du sier, forholdene ligger jo absolutt til rette for å kunne spille fin fotball. Så det lover godt. Det er fint å være her nede. Herlig. Takk skal du ha. Takk.